Norges ambassadør, Deres Nåde. Sitt ned, Deres Eksellens. Kom opp, kom opp! Kom opp, kom opp! Kom opp, kom opp! Vi har fått et problem med Norge. Landet har fått et ganske dårlig rykte, sånn generelt sett. Vi tjener så mye mer enn resten av verdens befolkning. Det ser så grisk ut. Og det har blitt et problem for statsministeren, som er prest og gjerne vil gjøre et litt... ha litt andre verdier, da. Ja, det er jo en problemstilling som vi kjenner godt her på huset. Men det var her vi tenkte at paven kunne bidra. Bare nevne noe av dette i en messe her i Peterskirken. Ja, det glade folkelivet. Absolutt ikke. Det er kanskje en liten pengegave for å nevne Norge i en positiv sammenheng. 100 millioner dollar. Nei, vet du hva? 500 millioner dollar. Dette er mitt siste tilbud. Takk!